Oi. Det er jo sånn som man frakter pistoler i og sånt nå. Ja, jeg tar stadig vekk feil av den drillkofferten og så kronekofferten. Nå ble jeg enda mer imponert, fordi at den drillkoffert er jeg ikke besittelse av en gang. Vet du det? Nei. Ville du prøve? Og Moan, kom om, altså, se den nydelige krona. Oi, men hvordan gjør du det her da? Altså, jeg skjønner at du tar den på, men altså, det er krone. Ja, oh, ja. Magnus var ivrig etter å bli beauty queen. Ja, jeg merket jo fort på Magnus at den kronen, den vil den ha på hodet. Jeg synes det var litt spesielt. Ja, ja. Wow. Oh, og så står det. Mr. Universe. Mr. Universe. Det gjør det, vet du. I just want to thank everyone, especially my family home in Norway. Han var jo fin, da. Jeg så gleden han fikk i hele hans kroppsspråk og ansikt ved å få dette her på seg. Jeg synes jo det var kjekt for Magnus da, at han fikk oppleve det. Ja, det var det. Og så er kladd, eller? Ja, jeg synes det på en måte. Følte du deg fin på en måte? Ja. Ja. Hvem som skal tro det? At, nei, hvem skulle tro det? Jeg skulle, eller mange skulle stå med Miss Universe-krona på middag hjem til Mona ut. Det var, what? Men det var kult. Ja, det er det.